Ta kvöldi húku døye, stó ljósbøynar á Norrhavnun hægjursvakt. Ta væraisni rúmilit, at ekkolotna senda bøyni nýr tæraskóunar. Hásin sjóandi breytir, tóku tóm og kodjun upp á slæp. Ta stó fullmannanum grætt, húku í deyir. Hævæsan flutta bøyni vujari, yfir á Súurlandi og á Flemish Kapp, húku í deyir. Ekko i middelen av Ísfjöldene, han blivit tåka om slökta stjöldner. Hvor var Håkon? Med var silt som i Stäban. Han åmyndelig raske med var. Teskvart her, den ekko raske menn, men han har så gott minne. Han heier så fram urskärande gott minne. Vi visste jo om sånne kvegskiftet, og en radikale maver, hørte til venstre av vansjen. Og ja, vi ble nok så vel, han er ikke eldre, kan man hukke hver igjen. Han er 15 år eldre enn jeg. Han vi en leser ikke som, eller en, faktisk han vi jo i, til presentasjonene og bøtjene lønnen til Herman Oskarsson. Det er vi første forskjellene, han skriver jo om lønnen og bøtjene finnes det ikke. Hukke her sidder skolebansje tau igjen. En 40 år, og det er nok sløy, og så ikke han og gis ned i høpen og middelen, man sier, kommunister i havn. Han døg faktisk av fjallet, så han døg en øyla, løgna en deg, og ta igjen alt løyvig jeg vil kjøle, du veist. Men, skal man hukka være en trus år til han døg? Røkte nok så ytla, men jeg halte han hukk var så øyla sliten med av og til. Han leis nek fyrir. Han leis så ålok sørlig nek fyrir.